Ja. Ja. Jo. Mhm. Ja. Hallo. Mhm. Hatt det. Så spør jeg om det er Yes. Ja. Hjertelig velkommen et sommer. Kom endelig langer inn etter til plass her framme og hentet vi inn til venstre for mer. Så hjertelig velkommen skulle dere alle være. Og for at legge for vi at synge en sang, og så for jeg komme etter og at dere får be sammen og ha noen løsninger. Ja. Det er helt studiet dykken. Vi får begynne ved å synge et navn i hver ødler nå. Først et navn så ena blir kunna navnet Jesus standa skal ta underfot skal lysa atlar över iver sång og på spel Himmels lamma navnet Jesus det navnet som vått ber tog ikke annan navn kan frelse og djeva ikke navn som Jesus er. Så får jeg si en for hjertelig velkommen til dette møte i høttene av Holse. Og til som blir ved inn, kom, følg deg som hjemme. Her er godt plass her framme, og Jakob har alltid sitter sin ensamhandler her framme, så det er ikke smyast. Kom bare fram efter. Hjertelig velkommen til Havnar, og hjertelig velkommen til dette her møte av samfunnsmøten 2024. Og i det ferger at høyre Samuel Mikkelsen taler til dere, og for eisen høyre Sharon Ellen skal fortelle en søve, og så ferger Sinja sammen. Tycker jag kanske lägga mest till av vännen in att här är en faltare ut vid ingångna fighting en eller flera det kan brukas bara som upplysning om när och i möten i detta vikskifte men eisen som en inbjudning till ankran som tycker kanske också om att bjuda vi så här är Rachel till så fighting äntligen en sån faltare eller flera och sjunke anke navn som Jesus navn.
et navn iver ötlun øron nøvnun. Og jeg kom tankar om et her verset i 4 Timotheusbrevet, og det den siste kapitlen i som breven, kapittel 6 og vers 16. Her stendur såleis nær om Jesus, som kong og kongana og herre i herrana, han som eina hever og deileika, og som bor i ljøse som ungen kan komme til, han som ungen menneska hever seg, eller kan sutja, honom tilhører heier og evigt vald. Amen, sier Paulus. Og går litt av hendene her Jesus opp, tog at han skaparen, og tog at han endurskaparen. Han skapar nytt liv, og temaet for hese her stevnene Kristus og utikon. Og det bare en annan måte at sige at God, heilig Anton, har tidsi bostad og i teimen som tryggva av Jesus, og har sett deg inn i Guds familie og en kos, og i måte til ljøsene som han bor i og som avått. Det godt å kjenne han, og for at oppmuntra kon annan vi Guds åre, hese her løtene og vi sannsjonen, så let det gå være biande at Herren skal tala i jøkken og sang og det som og høyra boa og fortalt. Let det gå bia sammen. Herre Jesus, og takk at her. Takk at her fyrir at du som bor i ljøse som ånden kan komme til, du er kommet til okra. Du er heimsens ljøs som lustig opp i okra myskre. Og takk fyrir at du har gjort det ljøst her som fyrir var myrst. Takk for dina frelse. Takk for krossen Golgata. Takk for at du tog okra løying, og takk for at han som tror at jeg skal være frelstor, byggva ut henne ljøse, og komme kjenne han skaparen og god som du Herre, vil du si noen alt som i her, fra at han var yngste til de eldste, og åpna til okra sinne og hjerte, at høyra tøyna rød og høyra tøyft år, stegna sannsjon som okra sinja saman, og ikke litt av tøyft navn opp, og ikke at høyra et år fra her, Herre, og tog bygger om at du skal tala og gå bia og Jesu navn. Amen. Godt, så færger jeg at halde av fram vi at sinja, det så vel tykker. Hava overflow, Herre Guds märskik för jag tjå, signa ditt namn. Signa ditt namn, ta i nästat ur färres her, och ta vånen längt borstor signa ditt namn. Iver kvarja signing Herre, så skuiner iver mer, och att just så som det bär, signa ditt namn. Signa ditt namn, ta i lojen iver mer, och ta ringt räkliga se, signa ditt namn. Iver kvarja signing Herre, glöje med, ta myskre fettlor av
djevor tekur vi, då du mer villig, og djevor sann og fri, du djevor tekur vi, du djevor tekur vi, då du mer villig, og djevor sann og fri. Signa veri Jesus er navn, signa ditt navn. Signa veri Jesus er navn, signa ditt døyra verda navn. Signa veri Jesus er navn, signa ditt navn. Signa veri
tja brott du med tacka naje tog flota kan till God du tärre fan krafterna som bröjta kan vakt mot hjärsta men du nöjer med haft mig när tog någon färger hjärsta när chatter trycker och ande tog när djävor kraft och som barnen fick vi och möjen har vänner tog det nöje med Herre, hjälp du mig att det halde med chatter håll du leje med stövåt fram av det Herre, vinn mig av att det vera chatter man framan lysens väg värsta nöje med haft mig när tog någon färger hjärsta när chatter trycker och ande tog med djävor kraft och som barnen fick vi och möjen har vänner till det nöje med haft mig när tog någon färger hjärsta när chatter trycker och ande tog med djävor kraft och mejen som barnen flink vi och möjen har vänner till du nöje med Ja, gör så väl, Sharon. Vi brukar bara hälsa mikrofonen. Hej. Är det några bötner? Ja. Det är gott att sucha tyckon.
Jag vet inte hur det är gamla om det är så spännande att jag tycker, men det är stort att jag bötterna. Nils Paula, han säger att jag har en söv, man vet att det är kvärt. Jag hoppas han vill ord. Jag har ju en söv att fortälja det. Är det kärligt? Jag har ju också annat. Jag har nekva mynter. Hvis det inte är mynterna så alltid ska komma och sätta det långt fram så det kunde komma och sucha det. Den här bøtjen som jeg har her, er nekker som var hvordan her bøtjen etter. Ja, her er flere fingrar. Hette er Bibelen. Og i Bibelen, ja, så er det her, røkker etter etter her. Yes. Og i Bibelen så leser vi om en dronk, en mann, som heter David. Jeg hadde hørt om David før. Jeg hadde hørt om David og Goliat. Fingeren opp til som har hørt om David og Goliat. Og nesten ødel. Jeg hadde hørt til at David, han var faktisk en hyre, øsne. Han passet på seg. Ja. Og David, han var en konkur, og snettarna. Men vidare det är ett annat som David var ordentligt känd för, som man ofta glömmer. David, han tog ju ordentligt väl att skriva sanger, att ischja. Och jag får lycka att nämna en sang som han vill skriva. Och den sangren, han börjar så här. Himlaner kunnkjera dörd gods. Hattas den i Salmen 19:8, hvis jag intresserar att bleda upp. Hatt det rävliga ringt att skilja det där. Himlaner kunnkjera dörd gods. Så jag också vi får lycka hitcha på det. Himlaner, det är inte det ringaste att skilja. Himlaner, det är vi suttja där vi hitcha upp efter. Så man kan säga himmelen är blåvor, eller det är kvar stjärnor upp i himlen i kväll, kan man säga det. Så att det ständer himlen här så betyder det att det här som vi suttja där vi hitcha upp efter. Och så är det ett annat ringt år till att kunnkjera, som inte är så där ringt att lycka. Att kunnkjera, det är mest att säga. Så himlaner, det som är pjäver skutsen, det säger någon akkurat om dörd gods. Och dörd är öliga ringt att skilja. Jag väntar faktiskt att hvis man får spira en vuxen personen här, kvart det är dörd, så då är det öligt att förklara det. Men vi får pröva hitcha på det. Och är det vi på det? Det är nog så ringt, men det tar det väl också som sin ringt. Ja. Jag har en mynd här. Är det näkar som vet kvart att det är för en mynd? Ja. Heter här. Vi är allt inne i som byggning. Det är en risa större byggning. Hålla det där. Fingern upp till som håller en ordentlig större byggning. Ja. Hickar. Nu ska jag visa att hennes byggning. Hvis jag säger vi tycker att bötterna. Heter här. Hette är faktiskt en mynd. Vi får spela efter en sort livestream video. Och hvis jag säger vi tycker nu får jag att låta vinka. Så är man sett att det kan här. Men titta att vi är också lydla så är mynden att det är det. Jag får visa att det kan en ära mynd. Hon är ösne av sin husen, ikke? Här. Så gör det då. Halta det nu av huset är störst. Nej, till huset ligger det också stor om boje. Hur ser det som bor den? Hatter haun. Haun är en kämpestor boje. Halta det inte det? Jo. Nej, jag ska visa att det kan en mynd. Här. Så gör det nu. Detta huset som vi driver i. Högst det kan nu, hvis jag säger till kon, så gör det runt den är runt den. Haunen är oja som rejar runt den. Och oja som rejar runt den. Här är så här höllen som vi driver oj. Oja som är runt den. Här är tid. Så hvis jag nu säger vi allt bötterna, kon till för ut och vinka, halta det vid att se att det kan ha myntna. Halta det. Anker i Larvik, det är fortalt om det. Jag har sett då. Kanske hvis man får ut vid lommalikt, så är man säga, men jag vet faktiskt inte. Jag har alltid inte. Ikke? Vet att det kvärt, faktiskt är Larvik. Haunen är en stor bojor, och en stor land i Hallerstad. Men vi prövar oss inte långt ut. Här, nu ser man Europa och följer. Hva är följer då? Det finna följer? Ja, tror jag som rejar runt i den här. Här är följer. Följer är faktiskt Israels största land, allt det. Allt hine landen är kämpe större. Så vi bygger faktiskt en rävliga stora gör. Allt det inte det. Allt det inte gör inte också stor. Vi är och har sån här runt den här följer och har sån här runt den här är Torsan och i Torsan är utratthöllen och utratthöllen här är vit. Allt det nu man har service till för ut av vinka. Man ser det nu. Nej. Ska vi pröva för att inte långt ut. Han här mynden hon ser så ordentlig. Det är onkel som tecknar det. Jag vet att ganska onkel helter man vill runt något tidigare. Men jag har onkel att vara runt nå så här och jag har som runt den här. Här är Göran. Göran
en av 8 planeter i okkar solarskipan. Og vet at det kvært, Jøren ikke en gang en så rævlig større planet. Her er en annen min som viser alle planetene i okkar gangskjøttene. Og Jøren er her. Og så er det denne kjempestore kulene. Vet ni hva det er? Hva er det? Hatt er solen. Hatt er nærkant til prøve å hukte solen frem til ene. Solen er så lengt vekk at hvis hun sløkner igjen, så er det til 8 minutter om vi visste av det. Og solen, vi sier solen, men faktisk er det en stjøttene. Og solen er kjempestor. Og av her myndene, så er vi av hjørnet som er en av minste planeten, og vi er av noen lille land som er til følger, og jeg vet alt at det er en større bygning, men han er ikke så stor, og her inne sitter vi, alt at vi vet at det ser hvis vi utfører ut av vinket her. Selv om de gamle kommer ut vi, ja, vet at det, akkurat sol er øyn av nekvån støttene, og akkurat sol, akkurat støttene, er faktisk pikkeløy til mån til akkurat støttene, ikke? Her er video, hatt månen, og så kommer Merkur som er en planet, og Mars, og så kommer Venus, og nå kommer Jøren til her som vi er her på en, til kunne vinke. Og så kommer en annen planet som er Neptun, og Saturn, så er det Jøren og vinke bare, og Jupiter er den største planeten, og solen, ikke? Og så kommer nekrar stjøttene som Sirius, Pollux, jeg tror ikke å si at det er Arcturus, og Aldebaran, og Rigel, og der blir det bare, hva er alt det Jørene nå? Så er det Jørene? Nei. Og her kommer en som heter Musi, Fiat Loksvart, og så Canis Major, som er den største stjøttene, ikke? Nå får jeg vite om vi finner Jørene, ikke? Så er det denne. Hun er bare her, så er det denne, ikke? Her. Hatt det Jørene. Halt at vi vet at du ser hvis vi får ut av vinkene nå. Og jeg vet at han der stjøttene er så stor, at hvis man får flikkvar rundt om man i en flikkvar, så er det ikke 900 år. 900 år. Man skulle være nok så gammel for å klare det. Og hvis vi får langer ut, så har vi dette. Dette er en galakse, eller en stjøttnebreit av førskånd. Og i hans stjøttnebreitene, så helder man her er 200 milliarder stjøttner. Vet at hvis man skal telle på 1 milliard, så teker det faktisk 31 og et halvt år. Og det er 200 milliarder. Og i her, en av sånne prikkene her, kanskje en av dem helt luttla, til solen. Og vi solene, her er Jøren, og i Jørene, her er Følger, og i Følgen, her er Torsson, og her er utretterhuset her, som vi er inne i, og her er vi, halt at det er videre stor. Videre pikkeløydel, jeg vet ikke det. Og vet at hvis man zoomer opp at det langer ut, så sier man til at det finnes over 200 milliarder galakser eller stjøttnebreiter til. Det er så nekva stjøttner til at man kan faktisk ikke telle det over høver. Og hvis vi får ut av her mynden av vinka, jeg halte ikke man ser selv om ødelfølgen i høymen for ut av vinka her. Men vet at det hvert, Bibelen sier, at når vi tar opp her, så sier det noe om god. Og i Bibelen er det vers. Nå får jeg prøve å gjøre også på det. Jeg har også her. Vet om jeg klarer ikke å svanse. Damer det saft. Ja. Okay. Og i Bibelen er det vers, har det stendet til at hvis vi spiller til at dette her er alt som er til. Alle kjøttene, alt gjøren og alt passer inn i dette glaset. Så er Gud så stor at han fyller alt for opp. Han er atlasnans, han er ut i rumtene og atlasnans og i hjørne, og han er tja okken og han er ui akkurat gjørst, og han er atlasnans, han fyller det for opp til toppen, så sier. Så stor er Gud. Visste de det var Gud var så stor? Ja. Faktisk er et annet vers i Bibelen her, det stender at Gud er så stor at han fyller alt, det var ikke om du sørger etter, her er sånne løtninger, han fyller det, og han fyller det så nek at det faktisk fyller tom alt. Han er nek større enn alt som er til. Halda det ikke Gud er større. Vet at det ikke er Gud, han er rævlig større. Gud er rævlig sterskere. Og jeg er store Gud, som er så store, han passer faktisk ikke ut i rumtene.
Vet at hva han gjør det? Han gjør det seg til å pikke lite menneske. Han kom ned av hjørene, og varst du hva, vet at det hva, det tog vi til alt av jævla, vi minnes det, Jesus var født som en pikke lite baden, det er sånn store godrøn, som ikke engang passer i universet. Han var født som et baden, her stendte det at Gud kan spanna alt universet, til mest at Gud han kan halda alt som ser i sin hånd. Og han tar hendene som kunne gjøre til, der kom en av for nere hjørne. Tar hendene, tar låt og nekker menn, smøya han fastan og en kross. God er så større, han kunne godt ha sagt, nå heter tog mig ikke, og jeg har bare lagt alt. Men God, er sånn større God, han lærte å gjøre det. Han lærte folkene som han selv har skapt, henga deg opp på en kross, bortsett treet som han øysene har skapt. Han er jo øysene skapt tilfell til naklen og alt. Hva er alt at de God gjør det til? Ja, her er godt på. Hørte ikke ordentlig, men Egiti han sier, han skulle køre alle syndene vekk. God, han elsker oss så nek, at han var villig å gjøre det her for oss. Han døde av krossen for å ta oss synder vekk. Så neste før tar det godt vever og tilfære ut, og tittar ikke opp og huksa, det er pent der oppe, himmelen så blavor, eller kanskje det er solsetor, og det er ordentlig pent, og man hukser, det er vekkors, eller man ser alle skjøttene, så vil jeg ha det kunne minnes til 2 ting. Ok? Det første er at Gud er rævelig stor. Han er så stor at han passer ikke i rumtene. Og det stender i Bibelen at alt som trykker på han, Gud helder deg i sin hånd. Helst det godt å vite. Og nummer 2, det er at Gud, han elsker det sånn jeg. Selv om han er så stor, så gjør han seg til et lite menneske. Og det er det som jeg atler at minne dere kunne av i det. Og takk for at du lurte så vel, så hadde vi sin kjærter. Ja. Takk for det, Sharon. At det var en ordentlig god søva, eller ikke søva. Jeg har det så cool at en så stor god som har skapt alt, han elsker oss, og han er så god ved oss, og derfor vil jeg synge om det. Så alt får jeg seg oss opp, og så får jeg synge at God er så god ved meg. Og så sterskor er Veier han at dødlo Taimon og Jesje God så går vi med At han mat og halda eias ut vimmer Det han nått alt og gjør godt Han der veier med Sikker alt og gjør igjen som skal lansa efter mig
Trykker tøy han mer her. God så går vi med han mat og halda eia sutt vi meg. Det han lov alt du gjør gå han der vei til meg. Trykker alt du gjør igjen du han vil mer tøkken alt du mer henter. Bæren det her det her der han tar med. Ja, gjør så vel sammen. Ja, hallo tid. Det ordentlig godt å være sammen med dere her. Jeg satt i jar og fyllde via nett noen, og det var virkelig gøy møter, og til må skilja til at jeg kommer i Klaksvig, så det er ikke åkne å være i havn ut for det her sen, så. Men det var ordentlig godt. Men her det, og det er fantastisk å være sammen med dere. Det var en ordentlig større glede, og det var ordentlig godt at høre alt dette som Sharon akkurat har snakket om. Jeg husker nu at nu jeg begynner om å ta seg til de voksne, men jeg får be bøttene hjelpe meg her. Så de må anse ordentlig vel etter at hvis ikke voksne personer soner, så må de være det, ok? Eller hvis de ikke lurer etter, så må de lure noe etter. Akkurat lykke som de gjør at de lurer et søve, ja? Så det må de hjelpe meg ved. I 2012 og 2011, da var vi i Hulta, og jeg er i Pakistan. Kona min kommer herfra, og vi var her i nesten et halvt år, så ikke minne et halvt år, og jeg minnes ordentlig vel at her møtte jeg en mann som jeg kallet for Onkel Siddiq. Snir Siddiq, han var en evangelister, han var en veldig stor prøve med over, han er et utrolig imponerende grått iverskjegg, og han har gjort det beste donuts som er nærkant jeg har finnet. Jeg var ikke da tog jeg ble så gøy igjen. Men Snir Siddiq, han var en evangelister i Pakistan. Og at være evangelister i Pakistan, det er ikke det samme som at være en evangelister i Førjøen. Det er ikke det samme som at fære ut av gøtene i Klaksvig, eller i havn, og fortelle menneskene om båtskapen i Jesus. I jøkken alt sitt liv, så har han gjort dette, han har færen ut, og flere færener hadde folk lobby av han. Det hadde boket han av, folk hadde meldt han var tisen av politinen, han var kastet over i fangsel. Da han får ut etter, så begynner han etter å predike evangelium Jesus. Han hei arr, anlitt noen, han har blitt en gammel medver nå. Vi spurte han en av hva er først å drive fra til å bli via gjøre etter? Og så svarer jeg meg, Jesus døde for meg, og jeg kan ikke gjøre noe annet enn å tale om han. Og jeg har alltid hatt det her, fengar så reallig vel i utskriften vi som møter noen. Kristus og i okken. Husk om det som Sharon akkurat har fortalt dere om størlega gods, om dordgods, hvordan store god er, hvordan veldig god er, hvordan dette skapende versjonen er så fantastisk, så størst, at vi fæter det ikke, vi skiljer det ikke, vi romer det simpelt enn ikke, at disse heimeren, alle heimeren som videre en parser skal være så store. Men samstående sier vi at året som alt dette er skapt, vi bor i okken. Kristus bor i mer. Årgods bor i mer. Han bor i okken. Det er en fantastisk sannløgstid som Bibelen øyne lærer okken. Og da vi leser det her verset som denne iveskriften i tidsen i Galatiabrevet 22, så hvis vi leser det øyne her hold, så synes vi at Paulus sier krossfester i Kristus. Og nå det ikke langt det som livet når Kristus lever i mer, og livet som nå lever i holdt noen, livet i utrunnig av sånn Gud som elsker meg og gav seg sjølvan fire med. Paulus kommer her inn av sjølva tjattnene ut i kristna liven. Men det er viktig til oss at samståndet som vi sier at Kristus bor i mer, samståndet som vi kanskje har lagt ved å si at Kristus krossfester. Og han døyer for mine synder, han døyer for at jeg skal kunne få liv. Og vi sier at disse tingene her, så det reallig viktig til oss øyne at legge merke til det første som Paulus sier her. Jeg krossfester ved Kristus. Til hvis vi bare kan gå og si at det trykker vi at Jesus krossfester,
så har vi slett ikke fengt atlan sannløygan ut som Jesus har gjort for oss. Så kunne vi slett ikke få atlan agavan, atlan sikningarna av hva det verskansar har tøya, hva det deg hansar, opprøysnansar har tøya for oss. Så det mestjer øysene, hvis jeg sier trygg for Jesus, så sier øysene at jeg trygg for at jeg krossfester ved Jesus. Krossfester ved Jesus. Hvis du tror at Jesus krossfester, så måste du øysene trygg for at du krossfester ved honom. Du dørst sammen med honom, du ryser opp sammen med honom. Paulus han lærer om dette i Rombrand kapitel 6, og du kan lese den kapitlen om det ikke er færre Gipri og hettar. Vi krossfest ved Kristus. Det ikke bare til at Jesus måtte færre jøkken ega fyri okkona, vi færre jøkken til sammen med honom. Vi dodja sammen med honom. Vi dodja for lov, vi dodja til lovna, vi dodja til syndena, vi dodja til det gamla livet, vi dodja til okkar ekne ambisjoner, okkar ekne troaner, sammen med Jesus. Og vi vakna, og vi var røst opp sammen med honom til et nytt liv. Og det det som det betyr at Kristus bor i okkon, og at livet som vi nu livet, har livet vid, og i trunne av sån Guds. Det ikke løye at her Paulus huksar om hese tingene, huksar om det og fætelig kolvelting som det at han nu kan si at dord Guds, Jesus Kristus, nu bor i honom. Og det løyer Paulus til å si etter i Galatiabraunen 6:15, du kvarskje til at vi omskåren, eller til at vi er omskåren næka, og lurs nå etter, alt værer om at være nødger skapninger. Alt værer om hettartid. At vi oppnokkar eie, oppnokkar gjørste for det som verløyka, at du og jeg vil krossfest ved Kristus, vi lever ikke langer for okken sjálve, mitt liv ikke langer et sjálvstøvet liv, her er bestemme, her er rai, nei, mitt liv et liv, her er livet sammen ved Jesus Kristus, og i livet er liv utrunnig han. Og da jeg lever mitt liv utrunnig av Jesus, så sier jeg øsne i asane for honom, at mer tørvar til alt i mine livet. Jeg har bruk for det her. Jeg kan ikke selv, jeg mekner ikke selv. Jeg har bruk for det her, og i øtlån tog som tog kattler meg til, og som tog bygge med gjerra. Så kan vi spørre, hvordan kunne vi leve, hvordan kunne vi være nødvendige skapninger, og hva merker det? Jeg halte at det merker i øtlån for en hettar, at vi lever i andan. Jesus sier selv i Johannes 14:12, at vi samkom hans her skal gjøre det som verskene, større versk enn han. Og jeg trykker at Jesus huksar om sånne samkom som høylt, men øyne er at høyla i anden skal teka bostad og hver en ønstøk om trykkvande, som Nes Pauli øyne nevnte, da han byrja i dette møte. Høyla i anden er kraften til det kristne livet tid. Høyla i anden hjelper oss å kjenne nærvær Guds, han gjør oss år, han gjør oss vursdom, han løyer oss at han sannløygan om Jesus Kristus. Så om vi skulle være nødvendige skapninger, det vil si at om år Kristus er, om liv Kristus er, om deg Kristus er, om opprøtten Kristus er, om at det kommer Kristus er, skal byggva i okken og fylle okken i vevn og fylle okken i vursdom i livet, ja, men så merker det øyne at du og vi må liva og i andanon. Og til akkurat det som Paulus sier i Galatiabraunen 5:6, livet og i andanon. Men hvordan gjør vi det? Hva merker det at liva og i andanon? Jeg halte at jeg ødlom for merket hettar at jeg lever i Kristus og han lever i mer. Og ta blivet hettar her og to sambandet så som det øyne øyer at være. Jesus virkar og i okkon. Så Jesus sendte andan for at han skulle være vi okkon. Løy okkon at han sannløygan om han. Lær okkon å bia. Gjev okkon året har vi da tørva tå som Jesus. Gjev okkon båskapen som vi boa kraft. Det vil si at det gjør ånga mening til okkon tid at tåsa om hettar Kristus er mer hvis vi ikke øysner til vid dem hettar at livet som vi nu liva det må vi liva ui andanon. Vi må liva til nødja liv, vi må liva livet som nødja skapningar ui høyla andagod som bor ui okkon. Og hettar at liv i andanon det mest etter nega som vi støvet, som vi avhaldande i ui. Det er til å vanda meg til okkon at börja tåsa om det andaliga livet som några aktiviteter eller som ett virksomhet. Som om att andaliga livet är bara en av flera person av våra livet. Och grunden till att säga det är att om vi hittar efter hver avvuxer andan ser så det kan inte bara vara en pastor av våra livet.
Paulus säger i Galaterbrevet 5, 22, 23 hos i årene, han forteller oss hvor avvokst andan sier. Han sier, men avvokst andan sier kærløyge, glede, frier, lengme, mildløyge, gøska, trofeste, spekføre, frahald, med slukon loven ikke. Tid, ta vi lese hattar, ta vi lese hos i årene, så blev det så øyla grått til okken. Vi kunne ikke få en fætan av at hese tingene knutt er noen av oss andalin aktivitet. Altså, kærløyge nega som jeg skal bare vise at jeg er ferdig møte. Gøska nega som jeg skal bare vise at jeg er ferdig djev i omkring nega. Nei, det ting som en pastor av akkurat geransteg, det som vi utstraler, det som vi viser for øre mennesken, det som vi gjev øre mennesken til disse tingene her, og dette får fram alle stener. Dette får fram i akkurat høyme, i akkurat arbeidsplasser, og i samkomne, alle stener her som vi her vi kattler i helt lettere at bære avvokst andans. At liva i Jesu. Det ikke bare noen verk som vi gjør, men det er et liv som vi lever til. Og som vi sier Paulus tåsar om dette, så legger Paulus så stora dent at det handler om at være en nødgeskapninger, og til noe som vi bare kunne ta vid livet og i andre gods. Jeg har en lukta løt etter, og ikke bare bruke til løtene som vi har nå, til at tåsesyndrom heter, hvordan kunne vi liva og i andre gods. Til vanten tjokken onken tog at dette virker så utlent, så landarfullt, så mystiskt at vi ville ikke gjøre det hvordan vi skulle halda oss til det. Og onken føler vi å leve i andan til noe som jeg skal gjøre, til motversk. Vi kunne også være hinna grøvna, ja, men jeg skal bare sette meg ned her og boja inntil andre kommer inn og fyra virka og mer på en sånn pura automatiska mata. Først av hæsten er rett. Andre gods til røyer, versen til røyer, god til røyer, djev og alla til nøye som vi da har tørva til å liva og i andre gods til å gjøre til verk som han ikke skulle gjøre, men tid vi må være tøk, vi må være til røyer, vi må være åpen for at god kommer og virkar og i okken. Og jeg husker nevna 4, kanskje vi kunne kalla det vänner eller en huggborer eller 4 discipliner kanskje, som det er viktig ikke åkne at vi er tilvidda i om vi ikke gjør gode møveløkene at virka og i okken vi har landet høynen. Og det første til dette som, det er noe som jeg har lært fra via lesa verset av Rowan Williams, som er en fantastisk teolog i England. Det første som han nevner til dette at vi må ha en självvitan. Det är inte egentligen det att vi kvann det skulle rannsaka oss själva och spyrja oss själva, hur gör det hattar, hur gör det inte hattar och så vidare. Det är inte egentligen det som går ut i. Men det är något vi har den här förlagan till oss att vi gör våra tankar och våra känslor vi ett lydesyndre av frastöv. Vi säger, vad är det jag kan huxa om på nu? Vad är det som jag kan føle på nu? Og skal jeg handle på det akkurat som jeg føler det på nå, akkurat som jeg husker nå, eller skal jeg rygge løgna å få det synder bort fra? Og spørre, hva er det her for noe? Og kanskje også lova Jesus i hitje etter munnen kjenslån og munnen tanken, og gjøre Jesus i livet, da sier vi med, ja, men samme, hva er det som du føler? Og hva er det for noe som du husker? Det er viktig til åkken at gjøre dette, til det hjelper åkken, og å sette spurninger til, hva er det mitt motiv? Hva gjør jeg det som jeg gjør? Er det tog at jeg har bare alltid gjort dette? Er det tog at jeg føler meg vel i som fellesskap noen? Hva gjør jeg det som jeg gjør? Det er viktig til åkken at vi husker med disse tingene. Hva er vi det som vi gjør? Hva gjør vi det som vi gjør? Hva er det motivasjonen til åkken? Er det for at vi skulle føle åkken vel? Er det for at vi får rås fra mennesken? Er det for at det var makt? Er det tog vi damer seg kjenslene av å kunne fortelle hva de skulle gjøre? Hva er det motivasjonen til oss til å gjøre det som vi gjør? Det er viktig til oss at her var øynene til å fætan av hæsen. Og et annet som heter Øysen hjelper oss vi til at dette setter oss i frals kanskje fra at vi forvantning som andre mennesker har til oss og som vi kanskje også har til oss selv og hvordan vi prosjekterer altså iver andre mennesker og det som de holder om oss. Det setter oss i frals fra sånne ting vi har kommet til grunnen av Jesus. Hvor gjør jeg det som jeg gjør? Hvor er jo Jesus her arbeidet? Hva er det motivasjonen kommer? Og så videre. Og dette hjelper oss og i okkara bønnen
att lyckas som att lösa oss från här som tänk någon. Och en mat till och män heter till vi att bia till god. Och spyrja god se mer för är. Se mer för är. Och det här på en hjärta sjön en fortsätt att vi känner till orkots, att vi vet vad Bibeln säger om oss och i Bibeln. Vad Gud säger om oss och i Bibeln. Vi tar ikke bare være nøgt vi at godtakke det som andre sier om oss, eller det som vi selv vil holde om oss, men vi må komme til dette god, hva sier du om oss? Og et av de tingene som Rowan Williams nevner som gjør så større mån for han, til det som stender i Isaias 43:8. Her leser vi et stykke. Jeg har frelst det. Jeg har kallet det ved navnet. Du er min. Hatt det sier god ved det. Og jeg ting som jeg har opplevd at jeg har strøtst ved spør jeg god hvor er jeg? Si meg hvor er jeg? Så sier Jesus ved meg som at du er min viner. Jeg har kallet til min vin. Eller at du er mitt bad. Eller at ikke skal kunne sluta til fra kærlega min. Det lät jag kom färra att låta steg här vi spyrja god kvärt sier du om mig. Så att vi kunde bli leis fra okkar egna förvantan och suttja kvar okkara verliga ambition. Det nästa som vi den nästa disciplinen vi kan se det så som är viktigt till oss att vi är tillvidda om vi inte att leva god jag viskar i oss till när vi att vi må lära oss att vi är still. Så det är inte bara till att vi rannsakar oss själva, när vi dröjsen hettar att vi geva gode möjligheten att säga kvar vi är och till löjer oss till stittle. Och i Salmer 46:11 säger hettar halt jo pät och sanne att är god. I älskar det verset här. Och jag har så ofta bruk för att höra det verset själv. Samma halt och pät. Stäcka nu. Anton löte, sede nyer, lusta, grunta. Ikke bare alle tunner hos om virksem, når stegga av, og sanna at er god. Det er akkurat som at vi bare renna, og skulle hattar, og gjør det hese tingene, så kommer vi omgående her til, at suttjentan verløkene er god, er ikke god, er ikke han som bestemmer, god er han som bestemmer, god er han som ræver. Halt jo pæt og sanne at er god. Tanken her til at vi gjerast still, likamliga og sinnesliga. Og jeg vet vel at det er ikke lagt ut det. Det er så nekva skrånne. Det er så nek som vi skulle til. Det er så nek som vi skulle noa. Det er så nek ting som vi meta være ordentlig viktige. Vi må lykke å høre det. Vi må lykke å sutja det. Vi må lykke å fære til det. God sier, halt jo pæt og vi er still. Vi er still for mer. Og en som heter Francis de Sales, han levde jo 16 år. Det siste at han ennå ble spurt av en kvinne om at gjøre henne antallige vedløying. Og han skal ha svære henne. Jeg skal gjøre til andre vedløying. Ta i to ganger speklige. Tåser speklige. Og eter speklige. Og jeg halte til nægge såleis øysene til okken i okkara liv som er gode. Jeg vil slakke av. Jeg vil gjøre okken stunder til å lusta. Stunder at være still. At vi er still til hjelper oss at hosa noen kvarierer og til livet som vi er kattlet i livet og til avvøk som vi skulle bære. Men det handler ikke bare om dette, vi skulle være frialig, men også at okkara sinne skal bli stilt. Ofte når jeg er ferdig og bie, Arne skal bia, så sier jeg ofte, så bia en bøn, god, stilla mot hjärsta, stilla mot sinne. Jag kan godt endetagga veldig ofte, inntil jeg føler at nu blir det frialigt. Nu blir det frialigt. At jeg blir, herre varvøyd, hjärsta og hoksan munnar i stående tøynen. Akkur så vart. Det hjelper mer at stilla meg, at bli frialig, at gjøre meg klaran, at bia, at være framfor god, at lusta etter god, og at det er nekka som mitt øysne øya at gjøre. Det er så områdende her til at vi gjør oss til røyer at være sammen med god. Det som onker har sagt, så er trobladjen med bøn slett ikke til at god ikke til stier. Problemet er at vi ikke til stier. Vi tykker at det er større sannløg i hæsson.
Jeg må lykke få et her avgrøt. Jeg må lykke bia for hæsson. Men vi gjør oss ikke tøy til etter at gjør oss klar at tåsa vi og lusta etter det som fantastiska stora gode som Sharon Øsne har fortalt oss om. Det tredje som vi skal nevne at det vakster. Bibelen, hon tåsar om hettar eller Paulus sier at det er livet i andan. Og Jesus sier vi lærer som han fyllt mer. Det et kall. Og tar vi kattlet til et eller annet, så betyr det sånn at okkur ligger for framman. Vi blir kattlet til affære omkring eller gjøre okkur, eller sutt okkur, oppleve et eller annet. Det er det som ligger i Jesus, at vi er kattlet. Og tar vi kattlet til at livet i andan, ja, men så merker det høysene at to vid øya at vanta at vi veksa. Vi da ikke bare sier, nå føler jeg at jeg vet hva stender i her, nå kjenner jeg lærerne, eller jeg føler at hese maten jeg synes på, heter en gode mat, eller maten som jeg nå bio på, eller maten som jeg tjener på, heter godt. Det betyr ikke at vi skulle komme til dette stedet, og nå kan jeg ikke vekse mer. Nu har inte ringt om dessa tingene her. Det er godt til okkon å føle okkon tryggene i maten som vi tilbyr og virka og lesa og det som vi må innom lære og dessa tingene her. Det er veldig godt. Men vi må ikke misskilja det som at vi er helt noe på å vekse. Men vi må alle være røyder, at vi er avbjøret, at flyte okkon. Så la som god øsne innskjer at virka sin vilja i okkon. Paulus sier det Filipper av noen 3:14. Men att jag glömmer det som att han för er rätta med till som framför er och stävna mot malen. Då tar vi läsa detta så kan det tyckas som om att det är allt Paulus som ska göra detta. Men tutningen är åren vi har rätta och stävna till lyckan att vi vill drien. Att onkel driver oss. Vi kan spyrja kvar är det som driver oss. Vad är det som driver oss? Jo, jeg trygg for til Kristus som drever oss, til kærlighet hansara som drever oss, til frelsa hansara som drever oss, til den fantastiska visionen som han drever oss i sin åre av hva det løyver til oss, sammen i hånden, i alle av skal være, til det som drever oss, til å blive vi, at rette oss fram, at stevne etter malen som vi genka og i møter, som vi liva og i andagod, som Kristus og virkar og i oss. Til vi sitter her på en at Paulus han hodtidgen, han opptidgen av kærløyga Kristus her, av offri hans her, av atlan hans her, av til sjøen som han gjør honom, og Paulus han innskjer av til sema, atla tøyner å si, er innskjer at veksa. Og til vi må heva den her hokboren, da vi kommer til Orkots. Det vant det at du får lære meg akkurat. Og det vant jeg at du får vise meg akkurat. Det vant jeg at du får tale til min og gjøre noe til et år. Og tar vi ferdig til god i bøn, så vant vi at høyre fra god. Vi vant å få svært. Tar vi kommer sammen om møter, så vant vi at god for å tale til oss og gjøre noe til som blir sunnkje og gjøre noe til som blir fortalt. Vi tar ikke heve hese forvantan og gjøre livet. Nu tog jag man nästan färdig så jag ska färdig det sista ämnet nu och till glädje. Det fjärde tinget som vi då gör till vid dig om för ge vad andan och rum och möjlighet att viska jag till rättar att vi lever i honom vi glädje. Bibeln tåsar om detta, vi skulle alltid vara glada. Och det kan vara lätt att tås om detta, men det kan ofta vara tropelt att visa det. Till glädje till är bara en stocket känsla. Her sitter sikkert nok sånne hoppefjeppere her. Tid var veldig glad at de vunnet Steppakappinsta. Men hatt er fer. Hatt er fer. Det er spil mot K i neste fer, ja, nei, et fall. Den gleden som vi opplever i løven, hun er stokket. Hun er en stuttet tog, men gleden som Bibelen tar seg om, til en avhaldende glede. Og jeg husker om dette som Sharon er inn, ja, tar vi suttje hattar, hvordan står det god, så elsker han med, og han elsker til. Att ta fettler och vi glädje. Ta öj det gera, ta öj det jag spent. Ta öj det jag agrud. Det är fantastiska sannlökar som vi snackar om tid. Ta vi säger här åren Kristus lever i mer eller att liv i hela andan och ta öj det folk ropa av glädje. Ta öj det gera till att akkurat känslor gissar till att bara flyter river. Och hade Jesus säger oss till och Johannes 6:38 han utröra med ur liv i hans här skulle som skriften har sagt renna sträck av livande vatten.
talar om overflow. Overflow av livet, overflow av glädje. Kvoi tog vi tryggva Jesus Kristus. Vi tryggva at han bor i okkon, at han har frelst okkon, han har givet okkon et nytt liv. Vi tryggva at vi kunne tjene honom. Det er en fantastisk og en underfull støva som vi har sett i. Og tar vi det til ved dem hattar til, til øyre få okkon er gerast gled. Og ofte når vi opplever dette, så er det akkurat som at onkel føler at jeg kan ikke uttrykke det som jeg føler. Jeg minns en talare fortalte meg at han kom opp av talarstellen i Bethesda, og da han sa folkene, så atle han å si, altså, har vi gjort det ikke? Det var så rævlig alvorlig. Han visste ikke ordentlig om han har gjort det, vi møtte dem. Og onkel det så løs, det er så rævlig alvorlig. Og det er alvorsamt. Det er en spørning om deg i liv og avløyken og alle tingene der, men det er vi hugsa om den båtskapen som vi da finner. Det er ånglene kommer, hva var det? Sorgarbån, og det var glede på. Vi da finner glede på, vi da finner en gøyende båtskap, jeg fer ut igjen den høyme vidtid, og vi da ikke at ivast og jeg fer ut igjen som båtskap nå. Vi da ikke være smegen, vi da ikke være benjen, men vi fer ut igjen som båtskap nå, glede, og vi spenner ikke, orsaka av de fantastiska bådskapen som vi da har finnet, og vi da forteller han alla stedene her som vi kommer. Så her så fyra tingene tid, sjølvitan, stidle, vokster og glede. I halde hette er det disipliner, som hvis vi er det tilvidda om dette som tryggvande. Se dere fire som Daniel, at hugsa om hese tingene. Så trygg vi østene, for at løy okken og en løy, her vi vil i minsta leie for at jeg var gode møveløykan å komme inn i okra liv og teka til plasset som han øyer at her i okra liv. Og her han vil med i okra liv og her vi tilvidda om hettar at åpna vi okkur sjálfur for gode, ja, men så lovar vi oss Kristus at liva i okkon og vi for at liva og i andan og Herren han skal gjøre sitt versk i okkon. Underfullt er det at vite dette. Måtte Herren signa sitt år. Amen. Og jeg har finnet noe tog om, bare i det som Sharon var inne i, vi står laga Guds, og at han elskar oss. Og så har jeg reist til finnes jeg videre noe, og i det som ikke bare skal være vitan, som Samuel lever inne i, men at det Kristus lever i oss, at det hever fylgjer fire hvordan og i okra dagre liv vil liva. God kan gjøre oss en rette kjølsfæten, og tog har bruk for at søke han, og gjøre det med den andre og gjøre disse møtene. Og har bruk for at være still. Og etter eisen løtene hver dere kunne støkke av. Og kanskje onker åken har bruk for at siden av løtet at han har hettet møte i det og bare hoksa. Og hvis du ikke legger merke til onkeren som sitter sin ensamhet, så kan det være at han eller hon har bruk for at jeg kvirrene. Og så tar jeg å fære heimakta til åken sjåls. At det ikke bare handler om å gjøre til tingene som åken vanligene har gjort, så jeg kjenner åken komfortabel ved. Men det er at stidle åken utestå her som tror sti skulle tekast og få løyve til å oppleve at Herren for at veksa og øke om akkurat alit av han. Og vi tog for å fylke trykk vi eisen som Samuel er inne i, en glede. En glede som ikke bare er et nøgtsemi om at nå du er at være og i teimen kåren som vi er nå, og i teimen omstående som vi er, men som er større enn det, som er meira og dypere enn bare at være nøgt vid det som er, men en glede i å kjenne Herren. Lad dere teka hatt til dere, og lad dere be Herren om å gjøre hatt livende for dere. Skulle vi ikke gjøre det? Lad dere gjøre det. Herre, jeg takker til fire dette møte som kunne være sammen, og be om Herre at du vil flyte og gå fram alai. At suttje at hun størleika, og at det må endurspeklast i okra livet. Herre, okra asane at okra kommer stort. Og i mån til
tar 4 månader som åker har haft här, ett friallt land att bygga i årtut av ekonomalet, tryggvand runt om ågon, har så det här myndigheten kommit så stort att glädjas ut här, att växa antalliga, att doa att vara kvinnor och stittlor som man vet här, Herre, och att sucha med och ljósen av kvart hur och be om till hjälp till att göra det här, vill du höra och bön och Jesu navn. Amen. Och för att synja nu en eller två sanger att enda, och så har vi några lösningar till sist. Ja. Du skal ikke stora og ikke øtas nei. Til du kan reise deg. Du skal ikke stora og ikke øtas nei. Måner fire framman, god kjenner tøyna lei. Du eier vinen Jesus, først har han torska kan. Og erst du hjärsta brotten, ta kalla bärsa han. Jeg vet at det skal segra, og nå hemmas tron. För den kan komma min vän, mot liv i Guds hånd. Komma sorger runt dig, som löjvan i te. Svujja bäst och vinner, och kaldar visa sig. Ta minst till vinen Jesus, först har han torska kan. Och erst du hjärsta brotten, ta kalla bärsa han. Jag vet att det ska segra, och nå hemmas tron. Men den kan komma av det, mot livet i Guds hånd. Jag vet att det ska segra, och nå hemmas tron. Men den kan komma av det, mot livet i Guds hånd. Vi tog Jesu navnet och sanna her. Kärle färger kom och medlom och hon väg. Utan nu
akkurat ikke sitter vi en spurning eller føler jeg bruk for å prate med onkran, å be sammen med onkran, så får jeg heita av Samuel og Kjæren om at vi er her, og noen av dere som sitter fremme for resten av vi er her etter møte, du skal hjertelig velkommen og prate med og be sammen med dere. Godt, takk for nå, annars. Møtet av, og for avgjøringen at komme etter klokkan 6 i kveld. Legg mest til klokkan 6, ikke klokkan 8. Klokkan 6 i kveld, vi møter etter her i Høtlen i Holse, og oppe i hus vi er her eisen klokkan 21.30. Og i morgen, ta morgenmøte i Ebenezer, legg mest til det. Morgenmøte i Ebenezer, ta jeg minnast herren og bråda breie, klokkan 11. Sundagsskole klokkan 12 her i Høtlene, og klokkan 16 oppbyggingarmøte, og så er en måltid og bjødingen til arbeid, og det er bare etter nattra, og i middelmøtene klokkan 4 og klokkan 6. Alt dette stender i hesten falder noen som de er velkomne til å ta av vennen ut. Takk for nå, og så just.